Åh, jeg er så god å spille fotball. Har du sett, hæ? Helt umulig å ta fra meg en ball, for jeg er så teknisk god. Jeg er jo en fantastisk fotballspiller. Oi! Oi, kanskje ikke jeg var så god allikevel, men heldigvis så finnes det mange gode fotballspillere på sletta. Han er grunnen til at laget vårt vinner hele tiden. Det er han som faktisk skaffer oss nesten alle seieren. Ulrik Koren er en svært dyktig individualist. Men også en stor lagspiller. Her trer han igjennom ballen til lagkompis Sigurd Sørsdal. I går møtte Huk Lyn 3. Til tross for hat-trick til pause tar ikke Ulrik Koren noe for gitt. Og Ulrik fortsetter der han slapp og smeller inn mål etter mål. Til slutt ror Huk i land en komfortabel 11-0-seier. 7 av målene signert stortalentet. Det var gøy. Vi spilte bra og skårte mye mål. Og... Hva ble stillingen til slutt? 12-0 ble 11. Ulrik skårte 7, jeg skårte 2, 1 selvmål og 1 sikkerhetsmål. Til tross for blendende teknikk og gnistrende avslutningsferdigheter, er Ulrik ganske beskjeden utenfor banen. Hva synes du om din egen innsats? Greit. Men en ting er han sikker på. Kommer til å vinne alle kampene. Og Huk-gutta setter virkelig pris på lagkameratens seiersgaranti. Han er alltid positiv og alltid supergod.